Når vi lå på stranden, så hadde du med en ekstra koffert for å handle inn utenlandske fakta. Den er jo mye bedre enn norsk. Hallo. Hallo, ja, det er Magnus her. Er du? Hei. Er du opptatt? Ja. Hva er du? Ja. Nei, jeg bare så i stad på Nase at du skal komme inn på en trampoline i programmet i dag. Jep, stemmer det. Bård sa til meg at det var jeg som skulle gjøre trampolinegreier i stedet for deg. Så Bård det? Ja. Han er her nå, du kan snakke med han nå. Ja, hallo, det er Bård Ylvisaga. Vi ble enige om at det var Magnus som skulle ta den trampolinegreia, og ikke deg. Hei, det er Bård. Hallo, ja, det var Vegard Ylvisaga. Magnus tar trampolina. Ha det!